Thank you.
Thank you.
Thank you.
stemningsfullt i Nidarosdomen her i Trondheim under denne konserten med Tord Gustavsen. Og vi har altså vært med på Olavsfest 2020. Aller først i kveld hørte vi barokkanerne med deres vokalensemble, og nå altså Tord Gustavsen. Et lite utdrag fra noe av det spennende som vi finner under denne festivalen.